Hva skal du lage i dag? I dag skal vi lage torskerogn. Ah, jeg gleder meg. Det blir spennende. Ja, I dag skal vi lage torskerogn til middag. Da har vi kokt noen poteter først. Så de er Så har vi en sitron vi skal bruke til pynt. Så har vi litt gulrot vi skal bruke ved siden av som grønnsak. Som vi skal ha på litt sitron nå. Og så har vi litt fersk torskerogn som vi har dampa litt, så den holder litt sammen. Og så skal vi steike den litt i vanlig smør i panna. Så da begynner vi å skjære torskerogna i passe skiver. Den skal bare brunes litt i panna, for den er jo dampa nå. Så den er jo ferdig sånn sett. Begynner med å ta litt smør i panna. Og det Smøret må bli godt og varmt før vi tar oppi rogna. Vi passer på at smøret blir litt gyllent, for vi skal bare steike rogna lite grann, bare så den blir det litt gyllen og får litt skorpe utapå. Den skal bare stekes litt ja, for den er jo dampa, så den er jo ikke rå lenger. Det er litt varmt her. Pass på å flytte den litt, på, så den ikke blir brent. for da blir det ikke noe god. Jeg Nei, jeg ikke. Hva skal jeg fortelle i dag? Da? Det blir det samme som forrige gang, kanskje? At jeg må lage mat? Nei da, det er ålreit å lage mat. Og så er det litt ålreit å lage litt litt gammeldags husmannskost. Det syns jeg er greit, da. Ikke bare sånne moderne greier. Torskerogn er jo noe som vi er her på Sør- og ikke eter så veldig mye, men det er faktisk ganske godt, og egentlig ganske enkelt å lage. Du får kjøpt i fiskebutikker, på butikken, får kjøpt vanlig fersk rogn, så du trenger ikke kjøpe rogn som er i boks, selv om det er kanskje er litt lettvinnere, og det er kanskje det folk er, folk er vant til å kjøpe. Nå er den snart ferdig stekt, så det skal ikke så veldig mye til. Det er bare for å få litt skorpe utapå. Og så har vi brunet litt smør som vi skal oppå. Eller smelta smør. er det, Vi skal ikke ha det brune. Det da tror jeg, Nei, nå tror jeg egentlig at det begynner å nærme seg ferdig. Nå har du fått litt skorpe. Han henger litt dårlig sammen. når den nå har vi varmebehandleren, men det går som regel greit. Da må være litt forsiktig med den, så den ikke røser helt fra hverandre. Så hvis vi snur den litt pent og pyntelig, så går det ganske bra. Sånn. Da tror jeg egentlig den er ferdig. Da skal vi begynne å legge opp litt, så skal vi se åssen dette her blir. Da må vi først begynne med torskerogna. Prøve å få det til å se litt ålreit ut. Til tross for at det er midt i uka, så kan det være litt koselig likevel. Så vi tar vi et par poteter. Sånn. Og så må vi ha på litt gulrøtter. Sånn. Og så tar vi på litt sitron over på... på her. Sånn. Og så skal vi ha på litt grønt på poteta. må vi pynte litt da, til tross for at det er midt i uka. går an å gjøre det litt kosel eller ikke vel. Sånn. Da har vi torskerogn med potet og gulrøtter. Da mangler det bare litt smør oppå. Sånn. Da var den ferdig, så da er det bare å si vel bekomme. Takk for meg. <laughs> så flink. Ja. Nå ble det bra.